Just shoot for the stars if it feels right. And aim for my heart if you feel like I can take it away and make it okay. I swear I'll behave. You wanna control? Get in the car. We can ride it wherever you are. Get inside it, but you wanna stay. But I'm shifting gears. I'll take it from here. Oh yeah, yeah. And it goes like this. Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jack. I've got the moves like Jack. I've got the moves. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I'll show you all the moves like Jagger. I got the moves like Jagger. I got the moves like Jagger. You wanna know how to make me smile? Take control, hold me just for the night, yeah. But if I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. Det er underholdning uten like, og dere bare, fra første stund så er dere bare ute og eier, og det er, dere gjør meg så ufattelig stolte, stolt av dere begge to, at jeg klarer ikke å prate engang. Det ble mye følelser nå. Jeg så du også hadde nesten litt mos i siden der, Lene. Ja, det var, jeg synes dere var utrolig gode da. Det valget der, musen er ikke. Nei. For å si det sånn. Men kan du hjelpe Nei. Martin litt? Nei. Jo, kom igjen, Alene. Ikke vær så pysete. Du liker ikke dette, er du? Det her er det verste jeg vet. Skal jeg hjelpe deg? Nei. Ok. Nei. Jo. Skal jeg? Ja. Ok, men da er det Tora på deg, da. Det er henne du så på hele tiden. Jeg så det på deg. Nei, jeg så på begge to, jeg. Jeg hørte også at du, Tora, kom og gikk, men veldig bra når du sitter inne. Du var mer consistent. Og nå har jeg sett på Martin, han har drivet og stirret på skoene sine nå i et kvarter. Da er det svaret sånn da, Martin, at du må velge. Hvem skal jeg velge her, da? Den jeg velger... Det er Magnus. Magnus, jeg gir det til Magnus.
Grattis. Det sykt bra, altså. Jeg jo kom videre for pokker. Kjenner adrenalinet dunke ennå. Det helt sinnssykt. Og det betyr at Tora kan stjeles. Dette tror jeg var veldig på målstreken, altså. Og da det kanskje ekstra bittert å gå ut av konkurransen, Tora. Ja, det egentlig det. Men jeg bare, det går egentlig så fint, for det så fortjent. Så fortjent. Tora, fortsett med sangen og musikken. Lykke til videre. Stor applaus til Tora, dere! Du var egentlig på vei hjem i bussen, du, da, og så... Jeg var i Fredrikstad, ja. Ja, du var nesten i Fredrikstad, og så trykket heldigvis da Elena. Og jeg bare så når du gikk der, jeg skal vente til du... Jeg skal trykke. Ja, jeg vet, det var litt kjipt. Ja. Jeg vet det. Men så ble jeg også litt usikker, for jeg bare, shit, tenk hvis knappen ikke funker, så da fikk jeg litt panikk. Så da hadde jeg uansett løpt etter det. Så, ja. Tusen takk! Tora! Du kan gå til Magnus. Dere begge vinner.